Blant annet handler om den arabiske våren hos oss nå. For det er 10 år siden vi så folkeopprør med krav om demokrati spre seg fra land til land i Midtøsten. Og vi skal se nærmere på hvordan situasjonen er i disse landene i dag, 10 år etter. 10 år har gått siden vi så demonstrasjoner med krav om demokrati spre seg fra land til land i det som fikk navnet den arabiske våren. Det startet i Tunisia, som nå 10 år etter egentlig er det eneste lyspunktet. Her har man i dag fått større politiske friheter, men landet sliter samtidig med høy arbeidsledighet, ulikhet og inflasjon. Og den arabiske våren får i dag av mange skylden for økonomisk nedgang og også for vold og krig som har drevet millioner av mennesker på flukt. Verst er situasjonen i Jemen og Syria, der opprør ble etterfulgt av borgerkriger som fortsatt herjer. Og i Libya, der førte den NATO-støttede styrtingen av diktator Muammar al-Gaddafi til et maktvakuum som gjorde at opprøret også der endte i krig og kaos. I Bahrain der ble demonstrasjonene slått knallhardt ned på, blant annet ved hjelp av militærstyrker fra Saudi-Arabia. Og 10 år senere har menneskerettighetene fortsatt dårlige kår i denne oljerike øystaten. Og i Egypt der er statlig undertrykkelse igjen blitt normalen etter en kort flørt med demokrati. Hosni Mubaraks demokratisk valgte etterfølger Mohamed Morsi ble i 2013 styrtet og fengslet av Abdel Fattah al-Sisi, og han sitter fortsatt med makten og fører en hard linje mot opposisjonelle. Og slik så det ut på Tahrirplassen i januar for 10 år siden. Egyptere strømmet hit for å kreve Hosni Mubaraks avgang og slutt på diktaturet. 10 år etter varsler menneskerettighetsorganisasjoner om et ras av henrettelser og anslår at regimet holder rundt 60 000 politiske fanger. Og mange opposisjonelle lever også i eksil. تحدد اللي كانوا موجودين يوم 25 يناير بس اليوم ده لو قدرت تحدد كم واحد كان موجود في الميدان اطرح منه نسبه الناس اللي في السجون هتلاقي الباقي ده هو نسبه الناس اللي بره. Sisi wants not only to abrogate the rights of the opposition and to prevent any critical voice from being uttered. Sisi doesn't actually believe not only in the opposition, he doesn't believe in politics. God morgen til kollega Erlend Skrevik. Du jobber i TV 2 nå, men for 10 år siden så var du i Kairo på jobb for VG. Og aller først må du fortelle litt om stemningen der da dere kom dit. Hvordan var det å komme til Kairo og demonstrasjonene på Tahrirplassen? Nei, vi kom jo inn ganske tidlig. Vi hadde jo sett hvordan det spilte seg ut i Tunisia, der presidenten hadde blitt tvunget til å gå av noen dager tidligere og rømt landet. Kom ned dagen før det var varslet en stor demonstrasjon. Og da var jo stemningen preget av en enorm optimisme blant demonstrantene. De hadde sett hvordan de klarte å presse en diktator ut fra makten i et naboland. Og så jo hvordan man, og hadde jo et håp om at det skulle man klare også i Egypt. Så det var jo først og fremst optimismen som preget byen de første dagene vi var der. Men så snudde stemningen noe der også, fikk kjenne på kroppen? Ja, den gjorde det. Etter at vi hadde vært der en ukes tid, det hadde vært til dels ganske kraftige sammenstøt mellom sikkerhetsstyrkene til Mubarak og demonstrantene. Og så rykket jo hæren inn på et tidspunkt, og situasjonen roet seg noe. Før da en del av tilhengerne til Mubarak fant ut at de skulle slå tilbake, og det ble jo et voldsomt slag mellom demonstrantene som da hadde hatt tilhold på Tahrirplassen i et par uker, og mange tusen tilhengere av presidenten som da støtte sammen. Og vi havnet jo midt oppi det. Ja, du reiste hjem med noen brekte ribbein. Jeg gjorde det. Vi hadde vært
vært på en reportasje litt utenfor for sentrum. Det er klart, når man så på TV-bildene hjemme, så kunne man få inntrykk av at hele Egypt sto i flammer. Sånn var det jo ikke. Det var jo veldig konsentrert i sentrum rundt Tahrir-torget, mens i noen av de andre bydelene hvor vi hadde vært da samme dag, så gikk jo dagliglivet nærmest som normalt. Men når vi da skulle tilbake til hotellet, så havnet vi midt mellom disse grupperingene. Og da var jo ikke vestlige journalister spesielt populære blant regimetilhengerne. Takk skal du ha, Erlend. Vi har også med oss professor i historie og Midtøsten-ekspert Knut Vikør. Du hadde nærmest klippekort hos oss på nyhetskanalen for 10 år siden og utvar våren da. Dette startet jo, som vi var inne på, i Tunisia i desember, og så vi at dette kravet om demokrati det vokste i Egypt da, i januar, altså for 10 år siden. Og som vi var inne på med Erlend her, i starten så var det altså en enorm optimisme på Tahrir-plassen og blant demonstrantene der. I hvor stor grad hadde du den gang tro på at dette ville føre frem? Ja, at det ville føre frem, det tror jeg nok var altså i første omgang at Mubarak ville gå. Da var det bare snakk om når og på hvilken måte. Men den utviklingen som kom senere, kan si at var nok delvis, enten vi forutså det eller burde forutså det, så var jo tingen det at mye av disse protestene som vi ser her, var jo økonomiske protester, sosiale protester mot at de har fått dårligere råd, mange hadde mistet jobben av folk i middelklassen og så videre, slik at de hadde store forventninger om at når bare det korrupte regimet var borte, så skulle alt bli så mye bedre med en gang. Og det var ikke det jo ikke, fordi at når du har en revolusjon, altså Egypt stod jo stille i vekesvis, ingen økonomisk aktivitet, så fører det nødvendigvis til at økonomien blir dårligere. Folk får i en periode har fått dårligere råd. Og det regimet som demokratisk kom inn, det var jo ingen tvil om den demokratiske basisen for det regimet som ble valgt, men de klarte ikke å innfri, kan diskutere hvor kompetente de var, de var klarte alltid ikke å innfri de økonomiske ønskene til folk flest. Og det førte jo da til protester mot dette regimet, fordi at de, ja, men nå har vi jo fått det bedre likevel. Og det er nok noe som vi ser igjen i mange av de arabiske landenes del, at forventningene var ikke innfridd av dette opprøret som skjedde for 10 år siden. Nei, for hvis vi holder oss til Egypt enn så lenge i hvert fall, så hvordan vil du beskrive situasjonen der i dag? Ja, så den politiske situasjonen er som vi hørte her, at på et vis så er vi tilbake der vi var, med riktig nok med nye personer, et nytt militærregime, men vårt regime som vi hørte, de som snakket fra Kairo, sa at dette er et regime som ikke tåler opposisjon. Mm. Og det er nok riktig, altså at dette kuppet som kom altså i 2013, 2 år etter at det opprøret, som brakte av Sisi til makten, det var svært populært. Det hadde en bred basis til å begynne med. Også blant mange av disse som hadde vært i deltatt mot Mubarak. Altså de var mot Mubarak, men de ventet også mot en ny regime. Men Sisi begynte å arrestere alle. Alle som, også de som hadde støttet ham, i og for seg, ble arrestert dersom de viste en form for uavhengighet. Og påpeke at han også jo hadde problemer med å gjennomføre de økonomiske tingene. Så det er tydelig at han, selv om han jekka som militær og stilte til valg og er valgt som en sivil president, så er det grunnideen hans er at det er de militære som er en som må styre. Hvis vi må ha en militærmakt, det er de eneste som kan holde kontroll over dette store landet, slik at
slik som det var under Mubarak, så blir det demokratisk bare et skinn, og det skal bare være et skinn for at en sterke mann, som er han selv, skal dominere Egypt. Så på sett og vis er vi tilbake der vi var, og på delvis kan vi si at også virkemidlene er hardere enn de var, i alle fall i de senere år av Mubaraks tid, at opposisjonen blir mer undertrykt, for det var en viss åpning, det var en viss åpning for protester som la grunnen for den arabiske våren før 2011, og disse blir strammet mye hardere til nå. Nedstramningen, arrestasjonene, dødsstraffene som vi har hatt en god del av, er mye hardere nå enn det var under det gamle regimet. Takk skal du ha, Knut Vikør, om den arabiske våren altså, som det nå er 10 år siden.